Du er god. Ja, den morder. Du er god. Du vet hva jeg har gjort, hva jeg er straffet for, hva jeg sliter med. Og du, din jævel, kaller meg god. Hva du har gjort, hva du er straffet for, ja, nå er faen din. Ikke det som teller. Ikke for oss. Eller ikke for de. Du er god fordi du er god til dette her. God til å klare deg her inne, forstå regler, god til å forbedre deg. God fordi du viser at du spiller med, at du godtar premissene. Du er god fordi du godtar at det som er godt for de, det er godt for deg. God fordi du har lært deg at det er det. God fordi du får de til å føle seg god. Sant? For de er det langt viktigere enn at han mor, at han avskum så du uansett vil bli kvitt. Du er god fordi du belønner deg. Fordi de sier du er god. Kun derfor. Det er ingenting her som er godt i seg selv. Ingenting som er godt uten å være godt for noe. Det er konkurranse. Vet du bedre enn noe. Og ingen kan være god uten at noen er dårlig. Sett det der. Ja. For min skyld. Ser du? Ingen kan sitte øverst uten at noen sitter nederst. Det er enkelt å si. Du fikk straffer, altså. 3 måneder mindre. Hvorfor det? Helt tilfeldig. Kortet lå der. Trillet. Jeg fant det. Tror du det? Tror du det? Så får dette her inn i hodet. Det er belønning. Altså. Det er kortet der som er den egentlige straffen. De slår deg ikke helseløse, herser ikke med deg sånn som de gjorde før. Drapsmann som du er. Jeg har vært for dum. Da vil du ha vært imot det. Foraktet deg. Straff handler ikke om at du skal ha det vondt, men at de skal ha det godt. Men ikke for godt, for da vil du bli bedre. Derfor belønner jeg deg. Får det til å krype rundt at det er små privilegiene. De legger ut en permisjon der, besøk der, så får du holde på med filmen. Og du løper etter når du snur kortene som du vet ligger der fordi de har lagt i det. Du ser at de smiler til deg, og du smiler tilbake. Selv om de ler. Så kjenner du deg stopp. Blir varm innvendig. Det er det som kalles mestring, ikke? Det er bare det at det du mestrer nå, det er deres spill, ikke ditt. Og vet du hva som er det beste? Det aller beste, fordi det er spill du ikke kan vinne. Som å spille med et lite barn. La deg kanskje vinne det ene slaget, men fordi du gjør det, nei, fordi du tror du gjør det, er du dømt å ta i krigen. Hva for en krig? Om livet etterpå, kampen holder frem. Du skal ut igjen, mann. Du skal ut og konkurrere. Da er det bra fordi at du ikke bare godtar spilleregler, men at du også har lært å godta å tape. Ja, en fin monolog. Takk for den, kødd. Vet du hva som skjer når du er i en diskusjon med noen, og en av de du snakker med ikke lenger diskuterer, men begynner å kommentere selve diskusjonen? Nå har du tapt. Nettopp. Sånn er det med spill, da. Gratulerer, der fikk dere tilleggspoeng. Trill videre. Hvorfor det? Trill, sier jeg. Se hva som skjer.